Hei og velkommen til Line snakker med Cecilie Askeland Mosli. Dette stas. Hun da skuespiller og regissør. Hun har som skuespiller vunnet Amandaprisen. Hun har vunnet Kanonprisen. Hun har vunnet som regissør Hedda-prisen. Altså hun en av våre vasseste mennesker, vil jeg påstå. Hun da, for de som skuespiller, bare prøv å få litt orden på det, så har du kanskje sett henne i på Slettaudenes naboer, eller i Orps, eller i Mirakel, eller Snøfall, kanskje. Hun har jo satt opp masse teaterforestillinger. Hun har regissert Mammon, Frikjent, Heimebane, Kielergata og Tynn is. Og hun har klart å karre seg over dammen til, hvis det lov å si, det veldig gammeldags, men ok, til å regissere Grey's Anatomy. Og muligens også, altså jeg vet ikke hvordan det går med flere prosjekter i det store utlandet, men jeg tipper at ting kommer hennes vei. Sist, men ikke minst, og den mest aktuell med akkurat nå, da Tre nøtter til Askepott, som har fått kjempefine kritikker og går på kino over hele landet nå. Så løp og se på den, folkens, for dere som liker sånne filmer. Og jeg er jo en av dem, så jeg var på premieren og koste meg med det. Jeg hadde et behov for å si unnskyld til Cecilie i denne podden, for jeg gjorde noe grusomt mot henne når vi gikk på teaterhøyskolen sammen. Men hvis jeg skal være sånn radiofaglig litt smart, så sier jeg ikke hva det nå, så kan dere jo lytte dere frem til det. Ja, jeg sa unnskyld, og jeg tror vi fortsatt venner, så det topp. Hvis dere har lyst til å se på oss, så finnes vi da, som vanlig, på YouTube, hvis det ønskelig. Hvis ikke, så kan dere fortsette å høre. Ok, håper dere har det fint med denne samtalen. Jeg hadde det helt strålende, makan. Cecilie gull, rett og slett. Ok, dette altså min samtale med Cecilie Mosli. Ok, da kan vi jo egentlig begynne. Ja, Cecilie, ja. Så hyggelig at du at du har tatt deg tid til å komme hit. Jeg har hatt så lyst til å komme hit. Jeg synes det så gøy å høre på en sånn faglig podcast. Ja. Så det for meg å komme og snakke fag i en time, synes jeg jo bare helt topp. Ja, det veldig. For jeg har jo prøvd å få deg inn en liten stund, og så har jeg jo skjønt at selv etter at du jo ferdig med Askepott og burde kunne hvile deg på lærbærene, så har jo ikke det... Nei, det ikke det du driver med. Det litt sånn med når man jobber med film og TV, at man planlegger jo et prosjekt mens man... Det, for å si det sånn, så ikke de bevilgningen som gis og de finansieringen, som, de blir ikke lagt opp etter min timeplan. Nei. Så det alltid litt sånn at man tenker at det går akkurat, og så blir det jo alltid noe krøll, sånn at det går ikke akkurat. Så da jobber man egentlig flere jobber på en gang. Ja. Som er litt tidskrevende, ja. Men ja. Altså, er det hemmelig det du driver med nå? Det kanskje ja. Det, eller det... Jeg synes det der så kjedelig, for jeg ikke en spesielt hemmelig person. Men det jo, TV-kanalen vil lansere, har en plan for lansering og sånn. Så derfor får jeg ikke lov å si hva det jeg jobber med, men jeg jobber med en ny TV-serie. Ja. Ja. Så det det jeg gjør, det sammen med veldig fine folk. Og i Norge? Ja, det en norsk tv-serie, men den filmes jo ikke i Norge dessverre så mye. Vi skal filme litt i Norge, men vi skal til Litauen. Ja, nettopp. Ja. Ja, det jo det man ofte gjør. Ja, det veldig leit, og det ingen som vil det, men det den eneste måten å få finansiert tv-serier og filmer nå. Ja. Så det jo noe vi må snakke om, det systemet der, ja. Tenker jeg, med, som politisk, at bransjen burde snakke mer om hvorfor det må være sånn. Nå skal det sies at de helt fantastiske i Litauen. Jeg har jo jobbet der før, og fantastiske kollegaer der. Så Litauen topp, men ja. Det noe veldig rart med at det vil hele tiden gjenskape Norge i Litauen, ja. Eller andre land. Mm. Men det vel hovedgrunnen er det økonomiske, er det ikke det? Eller, jo. Altså, ja. Jo, det er bare derfor. Ja.
Nå skal det sies at når det kom sånn at man begynte med sånne ordninger, så var det jo etter 2. verdenskrig, og det var veldig viktig at Europa samarbeidet, at kunstnere I Europa jobbet sammen. Derfor finnes det veldig mye støtteordninger for det, fordi at vi skulle bli kjent med hverandres kultur, sånn at man aldri mer skal ha en 2. verdenskrig. Da. Sånn, den tanken veldig edel og veldig fin, fordi at det vil jeg jo si at det å bli kjent med så godt med andre filmarbeidere veldig, veldig nyttig og veldig flott. Men så det jo det med at insentivordninger I for eksempel Litauen, som en sånn ordning som gjør at du ikke skatter når du filmer der, som vi også har I Norge, men I Norge brukes det på at amerikanske Mission Impossible og sånn kommer hit, I stedet for at den brukes på at norsk film lages her og legger igjen penger. For man legger jo, det å lage film jo en stor bedrift for der det filmes. Og jeg skulle jo ønske at flere av de insentivpengene gikk til å lage norske produksjoner I Norge. Ja. I stedet for at det skjer, at vi hele tiden drar til andre land som gjør det. Ja. Ja. Også fordi at jeg synes at det synd at framveksten av, fordi det veldig mange faggrupper I film som helt som spesialkompetanse, som du egentlig ikke kan lære utenom å jobbe med film. Skript eller type elektrikere og sånne ting som du mister kompetansen I Norge når det hele tiden reiser ut og har stab fra andre land, eller henter staben hit fra andre land. Så jeg synes at det en veldig synd måte å gjøre film på da, selv om det gøy og alt sånt. Og så synes jeg det veldig vanskelig med det at jeg skal filme norske serier og si nei til å jobbe I utlandet, mens jeg filmer likevel I utlandet. Det synes jeg jo veldig dumt sånn personlig da. Ja, jeg har fått inntrykk av at det litt sånn, for nå produseres det Altså når jeg møter kolleger om dagen nå, så folk ganske, det mye som skjer nå, det ikke det? Ja. Veldig, veldig mye serier. Det lages mye, så mye, ja. Ja. Ja, det veldig fint. Ja, for, altså, jeg har også fått vite at det nesten for mye jobb og for få folk. Ja. I hvert fall spesielt bak kamera. At man sliter med å bemanne produksjonene sine, fordi det men det har vel ikke... jeg tenkte litt på, har det noe med... Altså, har folk falt fra under korona, tror du? Eller altså... Jeg opplever ikke at det har vært så mye. For det første det veldig mange filmarbeidere I Norge som har kommet opp på et sånt nivå, at de hentes også til svenske produksjoner, danske, engelske. Ja. Sånn at fotografer for eksempel, som I veldig spesifikk yrkesgruppe, jobber på internasjonale ting. Og det jo dødsfett. Ja, virkelig. Ja. Og så det rett og slett at det produseres mye nå, fordi kanskje da etter korona at folk strømmer så mye at man ser at det marked for norske serier. Og så har norske serier begynt å gå mer internasjonalt også. Ja. Sånn at det mer penger og mer etterspørsel. Ja. Men det helt insane med det som har skjedd med Netflix og også for så vidt HBO. Ja. Når man med på en tv-serie nå, så det liksom, det så enormt mye større. Det markedet helt vilt. Altså, det så mange som ser det. Ja, det helt sprøtt. Det veldig, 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 det jo veldig, veldig gøy. Ja, altså, det veldig stas. Og det veldig stas også at utlandet har fått øynene opp, for før så var de ikke interessert I norske serier, og nå de jo til og med interessert I det på originalspråket. Ja, faktisk. Ja. Så det skjer jo nå med den streamingtjenesten, så har også de landene som vant til å bli dubba åpnet opp øynene for at det kan være fint. Da. Ja. Men hvordan det sånn med 3 nøtter I Askepott da? Med tanke på distribusjon I andre land, er det etterspørsel? Vil man ha norsk? Ja, det går veldig, veldig bra, men gjennom at det en familiefilm, så blir den jo dubba. Ja, så jeg satt faktisk I går for å godkjenne noen stemmer på amerikansk. Og det jo veldig, veldig rart. Ja, det må være. Ja. Vi har jo ikke den kulturen at vi synes det best, selv om det dessverre har blitt mer og mer at barnetv dubbes til norsk. Altså, jeg synes det bra for skuespillene som dubber, men jeg synes jo at det synd at for eksempel Astrid Lindgren blir dubba til norsk. Ja. Jeg synes jo det en viktig del av kulturen vår å lære oss skandinavisk. Tenk hvor godt vi kan svensk, fordi vi så alt med Astrid Lindgren på barnetv. Ja. Så det synes jeg jo synd. Men ja, som sagt så blir det dubba til tysk og polsk og tjekkisk. Og... Jeg gjorde en dansk ungdomsserie, så var jeg hun moren og måtte gjøre noe om til norsk. Og jeg tenkte, hvorfor gjør jeg dette? Ja. Fordi alle skjønner vel, eller hvis vi ikke skjønner det, så bør vi skjønne det. Ja, veldig lærer det jo av å eksponeres. Mm. Ja, så
Ja, nei, jeg synes det litt trist ja, det at vi ikke lærer skandinavisk. Ja, i hvert fall. Ja. Ja, det super strange. Det, ja. Ja, det, ja. Men skal vi snakke litt om tre nøtter og skott? For at jeg var på premierefesten, og det var fint, ass, for det var jo da på Akershus festning der, her ja. I min natt. Og det var jo troende, og det var jo, altså, det var jo så fint der inne, og det var jo ball, og folk hadde pyntet seg, og det var... Det var premierefesten sin. Altså, jeg får gåse ut når du snakker om det, fordi jeg visste at det skulle være på Akershus festning, men jeg hadde så travelt med lansering og med den andre jobben og med å ferdigstille Askepott, så jeg hadde ikke helt satt meg inn I hva det var de lagde der nede. Nei. Og så kom vi jo først, ble vi jo bussa fra kinoen, husker du, og ned der, mm-hmm. og så var det et sånn hvitt partytelt, så tenkte jeg, hæ, skal vi ja. Være I et hvitt partytelt? Da har jeg vel litt for fin kjole. ja. Og så kom vi inn I det høyloftet da, og så var jo hele scenografien fra slottet, og for tåret øynene jeg snakker om det, for det var så stort for oss. Ja. Fordi vi hadde så, det var en veldig sånn spesiell tid å være så mye sammen under covid og filme, så det ja. Ble jo veldig intenst, og vi jobbet veldig hardt, men vi hadde et så fint crew og så fantastisk god stemning blant skuespillerne, sånn at det ble veldig rørende, det må jeg si. Ja, ja. Nei, det var fint, ja. Det var ordentlig fint. Ja. Og jeg visste heller ikke hvor jeg skulle, så jeg var jo sånn som bare, hvor skal vi? Vi begynte å gjette, skal vi til Bygdøy? Nei, nå snur vi, så skal vi til Bygdøy. Jeg ja. Hvor vi skulle. Skal vi? Hva hvis det på Akershus? Ha-ha, liksom. Ja. Og så bare, vi skal faktisk ja. På Akershus. Nei, det var veldig, veldig fint. Ja, det var skikkelig men det jeg bedt meg merke I da, var den talen du hadde på, rett før filmen der. Fordi den var annerledes enn det jeg vant til. Og det pleier å være veldig mye fine taler, og folk, ikke sant? Det helt nydelig alltid. Men da husker jeg at jeg tenkte, jeg skjønner at altså, du skuespiller I bånd, fordi måten du snakket om skuespillerne på, det er ikke så vanlig at vi får så, altså, så mye av æren for det på et eller annet vis. Det gjerne liksom, å, du superflink å komme ned og klappe, og så får du liksom ikke, altså du hadde jo en sånn hjertefølt tale til de enkelte, som var ordentlig fin og varm, som jeg tenkte dette, nå blir jeg rørt når jeg snakker om det, for det var ordentlig fint. Nå skal det sies at det ble veldig merkelig, fordi at det var under covid, så vi fikk aldri en rapfest. Så det var mange flere jeg ville takke. For det første så fikk jeg jo bare takke ordentlig personlig, med litt flere ord, til Djengis og Astrid, som virkelig var dem som ikke fikk noe tale på rap, fordi at de var der dagen... Deres rap var når aller siste bildet var skutt, og da sto vi ute på et slott 4 om natta I Trakai utenfor Vilnius, og det var covid, og vi fikk ikke klemme, og alle måtte bare pakke, for vi skulle rekke et fly hjem dagen etter, så de fikk virkelig ikke noe avslutning, så det har gnegget I meg, som vi sier på min dialekt, etterpå at jeg ikke fikk snakke til dem hvor fantastisk de var. Men det gjaldt jo alle skuespillene, så alle helst skulle jeg jo hatt en til hver, men så har jeg jo vært på så mange, som jeg sa I talen, på så mange sånne premierefester, hvor det snakkes I timesvis før, ikke timesvis, ja, nå overdriver jeg godt, men det snakkes litt vel lenge ja, ja. før filmen begynner. Så jeg hadde et enormt behov for å si noe, men visste jeg måtte være kjapp. Men det som litt sånn rart, selv med folk som jobber med film, at de vet jo heller ikke hvor mange som intenst involvert gjennom hele prosessen. Fordi alle som I ett stadie av filmen tenker at det her kjernen av filmen. Mm. Men det så mange stadier hele veien. Sånn at det begynner med manusforfatterne som vi jobber med I opp mot år sammen. Og så alt ifra for eksempel storyboard-tegneren som man jobber med intenst en stund. Og så det scenografen eller artdesigner da, som du jobber. Og nå på slutten så har jeg jo suttet I et mørkt rom først med 2 fantastiske klippere, og så med fantastiske lydfolk, med Graden, med VFX som var helt utrolig her. Og alt det her har jo vært veldig tett og veldig lenge. Mm. Så innspillingen jo nesten det korteste. Ja, shit. Ja. Men alle som jobber på innspillingen føler jo at det det som ja. Sorry, ja. At det det som liksom det. Men, ja. Men det jo 10 ganger så lang prosess ja. Utenom. Ja, ja. Mm. Men hvordan ble du, altså når prosjektet din vei, var det sånn det var? Ja, jeg fikk en egentlig, nå husker jeg ikke lenger, Askepott har jo hatt en veldig lang historie, det har fått penger fra filmfondet før, og så kom det ikke I gang likevel. Og så fikk jeg bare en melding om, og da var noen andre produsenter, for det har gått over mange år,
Og så fikk jeg en sånn kort melding, og jeg prøvde bare å få tak i deg, for lurte på om du ville stå på søknaden, vi har lyst til at du skal gjøre det. Og jeg bare, hæ, er det noe å gjøre Tre nøtter til Askepott, en remake? Jeg vet ikke om det er min greie. Nei. Men så pitchet de jo da hvordan Askepott skulle reagere på blant annet giftermålet. Jeg bare, ja, det er meg, ja, men. Ja, jeg skjønner. Men så er jo jeg litt sånn, merkelig nok, for jeg er optimist av natur, men jeg er pessimist når det gjelder å få tildelinger, fordi at jeg har sagt så mange ganger om prosjekter som jeg har fått så mye god respons på, og jeg har følt at det gjennomarbeidet ikke fått. Så jeg trodde jo aldri at jeg skulle få penger, men så gjorde de jo det. Ja, og da ble ja. jeg nesten, wow! Det, ja. Så da begynte vi å jobbe. Og det er jo noen år siden da. Fordi at først så skulle vi jo jobbe med manus, og så igjen så får du jo ikke tildelingen akkurat når du har fri. Så jeg var jo i gang med andre ting. Ja, ja. Ja, hele den prosessen der. Altså, ja. Ja, jeg har snakket med flere om det, og jeg har jo ikke vært i den prosessen der selv. Men det der at man aldri helt vet, og når man gjerne får go, så er det gjerne plutselig veldig dårlig tid da. Er det ikke det? Eller jo, hvordan var det her? Jo. Her var det ikke så dårlig tid, men når det først var fullfinansiert, fordi at en ting er at du får støtte fra fond og sånne ting, mm-hmm. Men det andre er at du skal finne finansiering i tillegg til det. Ja. Og sånn som det her som er den 50, at du skal betale halvparten selv, så skal det jo veldig mye private penger og forskjellige fond inn for at du skal klare det. Ja. Og det klarte vi veldig sent nå, også på grunn av covid, fordi vi mistet hele den tjekkiske finansieringen på grunn av covid. Sånn, det var sånn at vi skulle være greenlight av juni, var liksom min sånn kontrakt, fordi at da ellers måtte jeg se meg etter, eller kanskje svare ja til noen andre ting, men vi ble vel greenlight i november, og vi begynte i januar. Så, skjønner du, det er sånn at man lever jo litt på sånn sirkusline hele tiden, og legger masse krefter inne. Og nå skal det jo sies at jeg investerer jo både privat økonomi og tid i det, men det er jo enda verre for selskapene som investerer mye, så det er en risikosport. Ja. Ja, fordi jeg merker jeg har fått sånn, litt sånn respekt for det i det siste, altså, for det er så lett å stå på vår side og bare gå rett i forhandlinger om det synes jeg var for dårlig lønn, og så etter hvert har jeg liksom, går noen runder med, shit, altså de skaffer faen meg jobb til så mye mennesker, og de jobber så hardt for å skaffe disse pengene, og de klarer å lage film for så lite penger som mulig. Det skal man faktisk være litt takknemlig for. Ja, det er jo som regel vi som sitter bak på andre siden som får minst lavest timelønn av alle som jobber på prosjektet. Nettopp. Så det kan man bli litt sånn av og til når folk skal ha for høye lønninger og blir sur fordi de må sitte og vente på set og sånn bare, nei, nå tror jeg du må trekke pusten. Fordi jeg er gift med en produsent, så jeg har jo som tidligere hadde eget selskap, og det å skjønne hvordan man har jo bare de her pengene. Det er jo ikke sånn at det er en bank et sted hvis at en skuespiller vil ha mer, eller en programleder vil ha mer, så det er ikke sånn at du bare kan hente det fra noe sted. Du har det budsjettet. Mm. Og alt som går ut et sted, da blir det mindre på et annet sted. Mm. Så, og vi som skaper, vi har jo mest lyst på penger til å lage fete bilder og film for. Ja, selvfølgelig. Ja. Men har det endret deg som skuespiller, tror du? Eller altså, det å ha regi, har du blitt en annen skuespiller av det? Helt annerledes, ja. På så mange vis. For det første så er jeg jo ikke så opptatt av hva jeg tjener på film. Nei, ikke sant, det var det. Og en av de tingene er at når jeg er regissør så jobber jeg jo hele døgnet. Jeg har ikke kaffepause, jeg har ikke lunsj. Altså du jobber hele tiden, og det er konstant fra du våkner til du legger deg alt for sent, så jobber du jo med det. Så det blir liten tid til scrolling på telefon, du kan ikke slarve med noen heller, for du er leder, så du kan ikke sitte og slarve med noen om noe. Så når jeg er skuespiller på set nå, så blir jeg helt sånn, det er ordentlig ferie. Ja. Me time, liksom. Ja. Da kan jeg bare sitte, være litt opptatt av å satt sminken helt, min tekst. Jeg kan sitte og slarve med kollegaen, jeg kan sitte og scrolle litt. Altså, jeg føler at det er, og så kommer pengene inn. Ja. Og jeg får jo mer betalt per dag som skuespiller enn jeg gjør som regissør, så da er det litt sånn, ja. Altså, jeg setter så pris på det. Og det å møte kollegaer på sånn likestilt nivå. Fordi jeg regisserer jo ofte gode venner, men likevel kan ikke jeg si om jeg har en dårlig dag, eller jeg må jo holde en slags, jeg vil ikke kalle det fasade, men jeg må jo holde driven som leder. Ja. Så det var voldsomt, så jeg skulle pave bort i den her. Går det bra? Jeg tror det går bra. Så jeg setter veldig mye mer pris på det. Og så er det jo en annen ting, og det er sikkert det at
når jeg var ikke bare, jeg mener ikke bare skuespiller, jeg mener kun skuespiller og ikke regissør, så betydde jo hver jobb at du måtte ha en neste jobb og sånn. Mm. Sånn at det blir en annen prestasjon på at du må holde. Nå gjør det jo egentlig ingenting om jeg aldri får en skuespillerjobb i resten av mitt liv. Nei. Det betyr ikke at jeg ikke vil prestere, for at jeg er jo veldig sånn ærekjær på at jeg skal prestere bra for prosjektet, og jeg blir enda mer opptatt av å prestere bedre for regissøren og crewet ja. Enn jeg gjorde som skuespiller, men ikke for min del. Nei. Og det er en befrielse. Nei. Ja. Og så tror jeg også det tredje som jeg har tenkt på at jeg har lært mye som skuespiller av regissør, det er å se hvor mye du bare må tilby. Ja. Hvor glad man blir når noen bare tilbyr og... Og kaste seg ut. Jeg har blitt friere som ja, skuespiller. Nettopp, ja. Ja. Og ja, det er litt ja, rart. Det, ja, ja. Og litt redd. Jeg er veldig redd for å bruke noen sin tid. For jeg vet hvordan det føles i crewet når en skuespiller ikke får til, eller ikke kan teksten, eller og hvordan du bare ser sånn, å nei, nå rekker vi ikke det neste. Å nei. Mm. Så der har jeg blitt litt forknytt. Mm. Men ellers har jeg blitt friere. Ja, fordi jeg prøver, å, altså når jeg underviser, så prøver jeg å lære bort altså, jeg har vært litt gjerrig på regi ofte for jeg, du må faktisk klare å finne løsninger ja. Du må, hvis du står fast eller er uenig i det som står eller det du skal så må du ha tre alternative løsninger ja. Som du kan tilby ja, hva hvis jeg, men jeg har tenkt litt kanskje hvis vi gjør det, nei, du vil ikke men hva med det hva med, altså, fordi jeg mener at som skuespiller så må du du må på en eller annen måte være løsningsorientert, og ja. Du må produsere selv, fordi på et sett så har man, altså det, man har ikke, alle har så mye å tenke på at ja. Hvis du skal stå og bare skubbe mot noe og ikke komme med noe, ja. Så, og jeg blir irritert på deg også, som motspilleren din liksom. Gud, så glad jeg blir for at du underviser folk. Ja, ja, for det er viktig, er det ikke det? Jo, jo, det er skikkelig viktig. Ja. Og så er det jo viktig også at hvis man kommer med tilbud, så passer det ikke inn i universet, at man er fleksibel da. Ja, da må man jo bare skjønne ja. At det er jo det her vi skal dra i en retning. Ja. Ja, du er ikke sjefen. Det må man faktisk også skjønne. Ja, det må man faktisk skjønne. At jeg bestemmer faktisk ja. Ikke. Det er faktisk du som bestemmer. Ja, faktisk. Ja, ja. Også fordi at vårt ansvar er jo helheten, mm. eller det bildet, hvordan det fortelles. Men så er det jo det at jeg synes jo ofte som skuespiller på film og TV at jeg sjelden fikk vite noe om universet, at man kommer inn som gjest en dag eller to, og så aner man ikke ok, hva er premissene her, hva er det, hva er måten det forteller spillerlig og sånn, så jeg prøver jo å jeg har jo innført helt tidlig at jeg prøver å få, for man har jo et sånt møte for stab, hvor man forklarer universet og hvordan man tenkte å skyte lys ja. Hva er tanken bak så jeg ja. Gjør jo det med skuespillene også ja, det er fint det er ikke alltid det går, fordi at man ikke klarer å samle alle men jeg prøver, og hvis jeg ikke har rukket det med hele gruppa så prøver jeg å ha en snakk individuelt med folk ja. Sånn at man forstår hva man besøker og hvordan forventning og hva er billedspråk, for da er det mye lettere å forklare at vi trenger at du er der selv om det føles merkelig, at du står i kroken der ja. Det er fordi at her har vi et skakt utseende på filmen for eksempel og det er veldig fint fordi det, jeg har opplevd flere ganger altså, den der, jeg snakket med Jon Christian Rosenlund og han var sånn, når du hører fotografen snakke om at han ikke finner bildet og sånt, så er det sånn er det min feil, tenker man jo gjerne nå, ikke sant? Finner du ikke bildet, så er ikke kamera der? Jeg skjønner ikke. Og så er det fordi man leter etter en stemning, eller her skal det være, hun skal se liten ut i det store, eller et eller annet. Ja. Og når man ikke får vite om det, så blir man blir så veldig fort usikker. Ja, jeg føler at det frarøver også skuespillerens skapende makt og kompetanse. Mm. At man liksom bare setter dem som en brikke, i stedet for å forklare universet og spillereglene her. Mm. Så jeg synes, jeg merker at det også når man deler det, så får skuespillerens eller mye mer lyst til å være med på det kunstneriske produktet, så det er jo en sånn hyggelig bieffekt av at man involverer, er jo at man ser at det er mer effektivt og gøy, for da kan for skuespiller vil jo bidra, alltid og jeg tror for skuespiller det også bra å vite hva helheten er, sånn at man slipper bare tenke på hvordan gjør jeg det, for da vil man bidra til helheten for det vet vi jo at det blir vanskelig når vi begynner å bli inne i oss selv, det er ikke noe det føles ikke godt. Nei, jeg driver og ettersynker en film jeg gjorde nå og nå går det bra, men i starten så stanget jeg så veldig på ettersynk som egentlig er det letteste men det var fordi altså hele, og det fortalte de, altså de har ikke vært gode nok til å fortelle meg at Janne spiller hovedrollen, og hennes opplevelse
av dere rundt det viktige. Så vi trenger mer latter, vi trenger mer sånne replikker som gjør at du føler seg bare enda mer utenfor, som jo ikke kanskje nødvendigvis i det spillet dere allerede har. Så vi må legge på ekstra. Og det synes jo jeg ordentlig ubehagelig, fordi det ikke det jeg egentlig spiller. Jeg skjønner. Du må vri det du egentlig spilte. Til å bli... vrides litt større I et, det jo komedie også, ikke sant? Og jeg stritter jo helt imot, for jeg synes jeg skjønner jo ikke, jeg ser jo på bildet at jeg ser jo ikke at jeg spiller det, jeg vet at jeg ikke jeg husker hvordan scenen var og så skal jeg dra til men etter hvert så har jeg bare gitt meg hen til men det jo hennes historie som skal fortelles her og det kunne egentlig kanskje vært lettere. Jeg vet ikke om jeg hadde kjempet imot da, altså. Fordi man har jo lyst til at rollen sin skal liksom være troverdig. Men hvis man liksom, vi trenger at hun må oppleve denne situasjonen ordentlig ubehagelig. Det nesten så, som om dere inne I hodet hennes, liksom. Ja. Det ikke sikkert at det reelt at dere ler så høyt, men det det hun hører. Altså hvis noen hadde klart å forklare meg det, så hadde jeg sikkert vært mye mer med på det. Hvis men du skjønner. Opplever du det at det filmet sånn at du ser den tanken når du skal ettersynke? Jeg opplever at de dytter inn litt ekstra greier I det, og ansiktet mitt litt vekk. Eller, det blir litt sånn ekstra og så jeg selvfølgelig super og jeg må jo bare stole på at de føler at de kan snekre det sammen til at det blir troverdig at det faktisk skjer noe som jo ikke nødvendigvis skjedde men jeg synes den prosessen vanskelig fordi jeg føler at og jeg føler jo selvfølgelig som har gjort en sånn prøvd å lage en troverdig karakter jeg skal liksom at du slår beina under det du har gjort tuller det litt til på en måte. Ja, jeg skjønner veldig godt, og jeg sitter jo også selv av og til med lyd eller med klipp og eller musikk, at her skulle vi gjerne ha litt mer spenning, men jeg har jo ikke regissert spenningen godt nok her. Nei. Og da merker jeg jo at jeg kan ikke putte på noe som jager opp, som lager det liksom skummelere enn det Nei, det skummelt det der altså. Det kjempeskummelt, men det, hvis de hadde grep om det når de gjorde det så tror jeg jo det funker at det den for det jo også litt sånn gøy noe med narrativet som har endret seg fordi vi tåler mye mer det blitt, fordi det lagt så mye tv-serier så det litt mer eksperimentelt det trenger ikke å være så naturalistisk som det var tidligere for eksempel sånn at man kan ha liksom meta at ja, hun hører latteren din selv om du kanskje ikke gjør det for det hennes opplevelse hva du gjør Så det kan jo være et sånn tredje lag. Nå har jo ikke jeg sett noe av det. Jeg synes dette litt vanskelig og litt skummelt og alt på en gang. Jeg bare krysser fingrene for at det ikke blir rart. Da, for det... Jeg brukte super lang tid på noe veldig enkelt I studio der. Og jeg pleier å være ganske rask på sånne ting. Men det var bare for det hele meg var sånn... Nei, jeg vil ikke gjøre noe mer enn det jeg føler. Jeg ser Men det jo et bra instinkt da. Ja, det ble veldig forsvaret. Ja. Men jeg har jo ikke lyst til å være vrien. Man har jo ikke lyst til å liksom være vrien heller. Nei, den der vanskelig. Jeg synes, noen ganger synes jeg det kan være vanskelig. Ja, for hvordan det når man har regis? Altså, hvordan møter du motstanden liksom? Og det har jeg jo... Jeg vil ikke si at jeg et konfliktsky menneske, men jeg ikke noe glad I sånn konflikt. Sånn, jeg ikke noe glad I roping og skriking på sett, for eksempel. Og så det jo det også med motstand på sett, at du vet at, ok, enten kan vi stå her og krangle, eller så kan vi filme og få det. Fordi det jo også noe som noe helt annet når du på denne siden, at tida så dyrebar. Men jeg synes jo at det var såpass vanskelig de første årene at jeg gikk til en mental trener for å lære meg å takle sånne situasjoner. Ja. Fordi at jeg kunne bli helt sånn freeze, det der freeze, flight, fight. Jeg kunne bli helt sånn, nå kommer vi ingen vei, og nå går klokka, og så ble jeg helt stille I hodet og klarte ikke å komme løsning. Nei. Så det har jeg brukt mye tid med mental trener Cecilie Ysnes Myhre på å takle. Og det har vært enorm hjelp for meg. Så nå synes jeg ikke motstand noe farlig. Men hvordan det du tenker, eller hva du gjør? Nei, for det første så har hun lært meg å gjøre avtaler i forkant med folk om hvordan, liksom bli enige om hvordan vi skal gjøre det. Og en avtale som har vært viktig for meg å gjøre med folk som har mye tekst og hovedrolle jo at vi snakker om det dagen før, ikke på sett. At vi filmer når vi på sett. Mm. Sånn at hvis man synes teksten vanskelig der, eller
så ring meg dagen før og avtale det. Og så, sånn at jeg kan minne dem på det dagen etterpå når vi står på setet og det begynner sånn, å, jeg har ikke helt lyst. Det er vi enige om at du skal gjøre I går. Ja. Vis meg, nå filmer vi. Ja. Fordi hvis vi ikke har det på film, så har vi ingenting. Og da, hvis vi står og prater I 2 timer, så har vi mistet majoriteten av den tiden vi hadde på den scenen. Mm. Men jeg mener jo ikke, jeg vil jo ikke ha motstandsløse mennesker, det ikke det jeg mener. Nei. Det bare alt I sin tid. Jeg vil at folk skal så tidlig som mulig si, det her stemmer ikke, eller... det her synes jeg vanskelig å si og det topp, senest I går hadde jeg samtale med en skuespiller I den nye serien som skal gjøre veldig mye taler på serien og han skal filme I mars de talene, og vi ble enige om at han begynner I januar og ser på de talene og snakker med manusforfatteren nå det litt sånn privilegiert, fordi dem som begynner nå 10. januar rekker, og filmer rekker jo ikke det men fordi at jeg vet at han hallo, at han skal gjøre det så avtalte vi det, sånn at vi slipper å stå på den dagen og diskutere innholdet ja. I talen ja. Men altså motstand på sett man kan jo ikke velge å bli regissør hvis man ikke liker å være problemløser Nei. Og så løser jeg så mange problemer hver dag at av og til så kan jeg merke litt irritasjon på skuespillene når de ikke kommer, som du sier ikke kommer du trener dine studenter til kom med en løsning da bare kom, ikke bare si nei, det her vil jeg ikke så det bare kom med et forslag på hva du tenker ja. Og så må jeg jo av og til være strengere enn naturlig og si at jeg må bare ha det på grunn av det bildet og den tingen som vi har snakket om I månedsvis, hvorfor det skal være sånn sånt da, og det, derfor det jo igjen at no, jo mer du har snakket med skuespillene på forhånd og de forstår hvorfor det må være sånn men samtidig så jeg jo skuespiller selv og vet hvor viktig det å bli hørt sånt, hvis at jeg merker at skuespillene ikke kommer seg ut av det og ikke klarer å skape I det, så må jeg stoppe hele og si at nå må vi ha litt tid. Men det jo ikke en optimal løsning det I forhold til tidspress. Nei, nei, nei. Hvordan takler du sånne emosjonelle scener og sånne? Jeg har et sånt system som sånn ABC-scener, hvor jeg ber fotografen også lage sånn A er veldig... vanskelige scener, og da kan det være for fotografen at her skal være kran, eller, mens for meg det ofte emosjonelle scener, ja. Sånn at jeg ber om å legge litt ekstra tid der I forhold til andre, sånn at jeg, mens for eksempel hvis noen skal komme I bil og gå ut I dør, så sier jeg det en C-scene. Ja. Så da sier vi takk, selv om den ikke var perfekt. Ja. Vi driver ikke på 20 ganger og filmer Nei. Den. Nei. Sånn, for vi må ha tid til kjernen. Mm. Og så driver jeg jo med sånn gammeldags analyse, sånn at jeg har analysen klar til skuespillere om hva de skal og snakke og forberede emosjonelle scener mer. Men jeg føler jo at jeg sitter litt og lyg, for eksempel det jeg skal I gang med I januar går så fort at jeg får ikke forberedt det er ikke helt min standard, men samtidig så begynner jo ting å komme under huden. Jeg føler at jeg har overforberedt meg I så mange år at nå kan, og det en måte å gå på skole sånn at nå forstår jeg mye fortere hvordan vi skal gå inn og jeg trenger liksom ikke den en til en sitte og skrive den så mye og sånn Nei. Selv om jeg satt I går kveld og begynte på det 8 episoder som jeg deler med en regissør og så har vi fordelt de ting så I går kom jeg halvveis I første episode med analyser av hver scene men fortell litt om analysen eller ja, skuespilleranalyse, ja, det som Stanislavski-analyse ja, den andre analysen annerledes enn som har med serien å gjøre men da ja. Det sånn, hva vil du, hva hindrer deg hva omstendighetene, hva overskriften på scenen ja. Hva verdien av scenen, hva leder fordi for eksempel den første scenen går på en karakter var etablere harmoni og paradis ja. Det er liksom det scenen handler om ja. Du vil ha en fin stund men hindringen at du må egentlig gå på jobb ja. Ja. Helt enkelt, helt ja, basic ja. Og som regel kan jo skuespilleren sin analyse seg eller forstår hva mål og hindring men det veldig viktig også for meg at jeg husker det, for vi skyter jo ikke kronologisk nei sånn at jeg ja, husker hva jeg ja. Og ja. Da at skripten vet også. Og så ja. Kan jeg også si til fotografen, hvis at hun eller han fornøyd, så kan jeg si, ja, men vi mangler det vendepunktet. Vi mangler at hun oppnådde målet. Det fikk vi ikke nært. Nei. Ja. Nei. Ja, fordi altså, jeg har nettopp gått på Chubbuck-kurs. Ja.
Og det snurrer og går i hodet mitt nå. Ja. Fordi jeg også oppvokst med Stanislavski, analyse, mål, hindringer, indre konflikt, altså overordnet mål. Også, og den teknikken også det overordnede målet, og det scenemål som skal samsvare med det overordnede målet. Men det som jeg prøvde da å jobbe med i helgen på det kurset, var jo det at... Det finns ett sånt parallellt univers hvor, som handlar om mig, Line. Ja. Alltså jag är van till att jobba karaktär och sätta mig in i liksom gör det möjligt för mig att spela den rollen och då lägger jag en bakfabel som linker mig till karaktären, men jag fokuserar ju på karaktären. Som ju på en eller annan måte blender jo in med mig. Så jag tror en end result är lite samma. Men där skulle man liksom substitut och sånt, hvis du skjønner. Jag skulle se på motspilleren och vi hade en scene från Succession då. Hvor jeg, som jag älskar. Så jag har ju sett allt om igen för jag skulle göra det kurset. Med att skulle vara Shiv med Kendall och då skulle jag se for meg den type konflikt som karakteren min har i den scenen, og ha et substitutt og tenke at Kendall da for eksempel faren min, hvor jeg har en tilsvarende, altså elske meg, eller noe sånt litt sånn stort hårete mål. Men da skulle jeg på en eller annen måte se på hans ansikt og se hva det som minner, det noe ved ansiktet han skal minne meg, kanskje øynefargen det, og så skulle man si det høyt. Og for meg så det veldig, jeg føler nesten at det en sånn omvei, eller jeg synes det var, skal jeg dit da? Hvor jeg, men da, teksten sier jo noe annet, og så skal jeg late som, altså, den substitutt, og så skulle man gjerne dikte at rommet stua mi hjemme, selv om rommet i serien var huset til ekskona til Kendall, altså, det å bytte ut for at skuespilleren skal oppleve at det finnes personlig mat som man kan ta med seg inn. Jeg vet ikke om jeg klarer å forklare det ordentlig, for jeg fortsatt litt sånn, what? Ja. Fordi og jeg skjønner jo, det blir veldig fort emosjonelt. Altså, de var på kurset, de gikk veldig fort i dybde. Ja. Fordi, sånn som vi hadde sånne øvelser som sorg, sorgøvelsen. Jeg bare, ok, sorg, hva det for noe? Skriv ned 5 navn på mennesker altså de nærmeste personene dine, og så skal du se for deg at de ligger i en kiste. Å, nå, men... Ja, ikke sant? Jo. Jo. Oj, det var skikkelig mindfuck da. Ja, det mindfuck. Du blir jo helt og så jeg merket at jeg koblet ut når de begynte med det. For hvis jeg skulle valgt datteren min da, se for meg at hun døde i går. Og hun ligger i en kiste, ser på ansiktet for siste gang, ser på... Nei, men... Altså, ja, og jeg orker ikke. Og jeg skjønner at det funker emosjonelt, så funker det i en generell følelse av sorg. Men jeg jo opptatt av, når jeg gjør en scene, prosessen i scenen jo ikke en generell sorg. Altså, hvis du skjønner? Ja. Så jeg Så ja, det vi oppdraget på, vi gikk jo på teaterskolen sammen, ja, for dem ja. Som du gikk et år over med, ja. For dem som ikke vet det da. Ja. Så handler det jo om, det første året jo innlevelse. Mm. Hele første året det å sette seg inn i og føle på ting, både fysisk og psykisk. Mm. Og så skal man jo kunne føle på det med de omstendighetene som gir deg den karakteren. Mm. Så det jo som du sier det samme, men uten at det dine, jeg bruker jo også private ting hvis at jeg skal forklare noen ting, men da det jo erfaringer som allerede noen har, og ikke se for deg at... Ja. Ja, for den for den merker jeg at det strittig. Det helt sikkert en helt fantastisk metode. Jo, det så mange som så gode på det. Ja, jeg bare kjenner at for meg så det veldig viktig å bevare vett. Ja, ja. Ja. Ja, for det husker jeg. Altså, jeg har gjort noen... husker jeg stod fast på et sett hvor jeg skulle knekke fullstendig sammen. Altså, det har scenen handlet om at du skal tro du ser barna dine, og så det ikke dem allikevel, og så skal du bare... knäcka sammen. Okej, okay, var så god. Det liksom och då märkte jag att nu det ingenting i den reelle eller den situationen som finns. De barnen har jag känner jag inte gott nog till att jag känner så mycket för dem. Får jag bruka dottern min då. Men jag kände att det jag kände att det är lite juks. För det är inte dit jag plejer att gå. Och då gråter jag ju som bara det. Alltså det är inget problem att knäcka sammen hvis jag börjar att se för mig att dottern min har varit borte från mig. Alltså jag känner nästan att jag ville missbruka barnen mina då. Ja, det är liksom ja, det är det. Ja, det är det för att då ska jag liksom verkligen bruka de äkta känslorna mina
i livet mitt om igjen og om igjen for å produsere. Det føles litt sånn... Ja. Nei, ære være dem som klarer det og tør det. Og jeg tenker jo at det som viktig at det finnes ikke en skuespillermetode som den eneste riktige. Og jeg tror jo på at jeg opplever i hvert fall at det går i faser hvor god kontakt jeg har med mitt indre. Ja. Og det kan godt hende at jeg hadde hatt godt av noen sånne øvelser for å finne det indre igjen. Ja. Og være en bedre skuespiller. Men jeg har lyst til å fortelle en artig anekdote fra det. Ja. Fordi et av de første gang jeg spilte tv-serie, ikke film, for når jeg var ung og når vi var ung og film, da var det jo et riktig god tid. Du hadde masse leseprøver, masse tid på set og sånn. Ja. Og så hadde jeg fått en rolle i... Hva heter igjen? Grønland? Hva heter det? Fox Grønland. Fox Grønland. Ja, nettopp. Ja, ja, ja. Hvor jeg skulle komme inn en dag, ja. Eller to. Men første dagen var det i hvert fall rett inn, og så skulle jeg spille en jente som var hore, som hadde stabba ned en fyr, som var Vidar Sandem, verdens snilleste fyr, som liksom var... Og så, for jeg skulle si at han hadde gjort et eller annet mot meg, og så skulle jeg i løpet av det avhøre med min venninne Kristin Skogheim, og hvem var den andre? Dykk, tror jeg. Ja, Dykk Maite. Ja, ja, og så knekker sammen og forteller at han var jo faren min, han som hadde prøvd å ligge med meg på... Ja. Ja. Oi, og der var det også sånn, og jeg hadde liksom, jeg leste teksten sånn, men jeg trodde jo jeg skulle sitte med leseprøver og lese og liksom jobbe, så jeg kunne teksten sånn, og på østnorsk selvfølgelig. Mm, mm. For på den tiden så kunne man jo ikke ha dialekter på TV. Nei, det skulle man ikke. Nei, det er sånn. Måtte lære seg bokmål. Måtte snakke ordentlig. Ja. Og så kjente jeg sånn, fordi det var bare sånn, ok, lys klar. Ja, jeg bare, jeg er jo ikke emosjonelt klar. Tenkte jeg, emosjonelt minne. Og så var det ikke lenge siden Håkon og Mette Marit hadde gifta seg. Så da tenkte jeg på den talen, for jeg ble så rørt av den talen. Så jeg bare tenkte på, og når Håkon sa, jeg har aldri vært så sterk og aldri så svak som etter jeg traff deg. Og så jeg bare, og knakk sammen og fortalte om den faren som hadde. Og det funket så bra. Det er gøy. Og så tenkte jeg, bra. Å, det var clever, tenkte jeg. Ja. Og så var det neste gang jeg skulle ha en sånn emosjonell, så tenkte jeg, åh, Mette Marit, åh, Håkon, jeg har aldri vært så sterk, kjente ingenting. Nei, ikke sant. Det var brukt opp. Ja. For så dypt var det jo ikke. Nei. For det var jo bare noe rørende med noen andre, det var jo ikke noe dypt emosjonelt i meg. Nei. Så da lærte jeg, ok, det emosjonelle minnet bør kanskje, hvis du skal bruke det igjen, være litt... Ja, litt mer dybde enn den talen. Ja. Men jeg synes jo det var veldig gøy der jeg satt i horeklær og prostituerte. Nå sa jeg sikkert noe. Prostituerte. Ja. Men så tenkte du på konge. Ja. Nei, det er veldig gøy. Du var pappa, du voldtok meg. Ja, det er gøy. Og det rant, det var liksom... Okay, Nei, fordi, altså, jeg synes jeg er også litt sånn åpen for alt. Jeg tenker liksom Chubbuck-teknikk, jo alt som funker er helt topp. Og jeg synes det er gøy å prøve. Ok, la meg prøve, hva skjer da? Kanskje det er en inngang, kanskje. Altså, fordi jeg synes det er superinteressant. Kanskje det er noe jeg kan bruke mot studentene mine. Altså, jeg var litt opptatt av at å vite hva den teknikken handler om når jeg underviser, at jeg faktisk liksom ikke bare har lest to setninger i en bok, men at jeg liksom... Jeg kjenner at jeg blir veldig interessert i at for jeg møter jo mange skuespillere som har gått på det. Mm. Både i Norge og vært i USA og gjort det, så det ville jo vært fint å vite. Og så tenker jeg også, mens noe har stritt i meg, så tenker jeg på akkurat det at noen ganger så føler jeg at det er veldig vanskelig å få kontakt med mitt eget indre. Mm. At det å få noen stikkord, så kan man jo regulere selv etter hva man kjenner... Hvor dyp man tør å gå, eller hvor mindfuck man har lyst. Men, men det å få løsnet litt på det er jo sikkert kjempenyttig for å ha tilgang, som vi kaller det på gammelt språk. Ja, ikke sant? For det kreves jo. Altså altså, du har jo gjort, når du gjorde Kompani Orheim, det var vel en ganske heavy rolle, var det ikke? Ja, det var altså, veldig heavy. Hvor var du mentalt i den prosessen? Liksom? Nei, det er faktisk veldig interessant at du spør om akkurat det, for at veldig mange spør sånn, for jeg har jo spilt mye yngre, så spilte jeg mye sånn incestoffer, eller bla bla, sånn, som var ganske heavy. Men det påvirket ikke meg sånn ellers. Jeg tenkte, nei, jeg var dypt inne i det på jobb, og så gikk jeg ut og så var jeg med. Men Kompani Orheim er første gang at en rolle påvirket hvordan jeg mentalt hadde det selv på fritida. Ja. Og det hadde med mange ting å gjøre. Det ene var at hun hadde så liten verdi, ikke sant, i filmen. Mm. Og så snakket jeg på stavangersk, sånn at jeg
Og jeg snakket jo stavangersk da hele døgnet i 6 måneder, så jeg sluttet jo å snakke til folk. Hvis jeg traff folk på gata, så gikk jeg en annen vei, og sånn, for jeg orket ikke å forklare at jeg snakker stavangersk, fordi jeg skal spille en rolle, bla bla. Mm. Og så hadde hun jo veldig ukledelige klær og sminke, så jeg følte meg veldig stygg. Ja. Og så hadde jeg ikke det rommet som jeg ellers har med å improvisere med på stavangersk, og så... fikk hun jo hele tiden tyn av mannen, og hele tiden sånn. Sånn at jeg ble sånn, og jeg turte ikke å ta plass på sett til slutt. Jeg turte ikke å spørre om noe, jeg turte ikke å... Sånn, ja, jeg ble litt den som følte hun ikke hadde noe verdi. Mm. Som Cecilia. Mm. Så og jeg, til slutt turte jeg ikke å spørre om liksom... helt enkle ting på sett om noen kunne hente en kaffe det var bare, selv om jeg satt der for jeg bare, nei, da forstyrrer jeg, sånn ble jeg så da når jeg husker at jeg sa når jeg fikk denne Amanda-statuen at jeg sa noe sånn som at den fordi jeg, ikke fordi jeg, men jeg følte ikke at det var liksom bare sånn skuespillmessig men at jeg følte at jeg hadde kjempet så hardt som menneske for den rollen og så ble den jo utsatt mange, ja, det var mye greier ja Så det føltes utrolig godt å få betalt for det, det jobben. Men hvordan kom du deg ut av det etter innspillingen? Nei, og det var også veldig hevig, for det var til så lenge, for så jo, det var vi ferdige i Stavanger, men så var det over hele sommeren, og så høsten var vi på Rjukan, og da ble det jo så dårlig vær at, at det også var med på å bidra på, at det ble litt sånn, ikke traumatisk, det synes jeg er overdrivet, men en ganske sånn hevig opplevelse. Så hvordan kom jeg meg ut? Nei, vet du hva? Barna mine var jo ganske små da, og jeg synes jo ofte at de er veien ut, for du kan ikke sitte og... Det beste med å få barn er jo barna i seg selv og den kjærligheten, men sånn yrkesmessig så har du jo ikke tid til post-production depression, eller å gå inn i ditt eget hode og tenke over hvordan føler jeg og sånn. Du må jo bare opp og stå opp og gjøre dagen god for dem, så det er jo en veldig fin terapi, tenker jeg. Ja, veldig. Og veldig sånn down to earth, at du må handle, og det handler ikke om deg selv. Nei, for jeg har lært at når jeg går inn i sånne type prosesser, som jeg har gjort nå, ikke så veldig mange ganger, men et par ganger, da må jeg må lukke meg igjen. Ja. Jeg må ikke utsette meg for det jeg gjorde første gangen var at jeg kastet meg rett ut, jeg skulle rett videre på jobb, og jeg gikk rett i et samlivsbrudd, og jeg skulle gjøre et intervju med KK eller noe sånt tull, hvor det bare rakna helt, liksom. Ja. Jeg bare mistet, hukommelsen forsvant, og jeg klarte ikke å snakke, altså, jeg snakket mot meg selv, jeg skulle aldri gjort det der dumme intervjuet, altså, det er jo dumme, altså, fordi jeg har lært at når jeg, fordi jeg føler meg som om jeg har liksom tatt en kniv og skåret opp, og så er jeg bare helt åpen, såret er bare så åpent når jeg holder på, og da må det få lov å gi seg, jeg må lukke det, før jeg kan møte verden på en eller annen måte igjen. Det var fint beskrevet. Det skulle jeg sikkert ha gjort noen gang, men jeg tror jo at den eneste gangen jeg følte at det var så åpent, var da. Ja. Jeg tror det gikk sånn gradvis, og så vet jeg at jeg liksom jeg hadde litt sånn avstand til folk som jeg var kjempeglad i, som jeg hadde jobbet på produksjonen med, men at jeg liksom, det tok litt tid før jeg ville møte dem. Ja, ja. Så det var kanskje min sånn underbevisste måte å lukke igjen den. Ja, for man kan bli litt sånn, nei, jeg vil ikke kjenne på de greiene der. Eller, ja, for jeg hadde det litt sånn når jeg gjorde jentetur, fordi jeg synes også jeg ser ikke bra ut i den filmen, og det er kjempefint. Det er dritfint for filmen, for det hele, altså hennes dilemma er at hun føler seg alt for gammel, liksom, og sliter litt med det. Hun synes liksom at nå tikker klokka feil vei, og jeg får ikke noe oppmerksomhet fra mannen min, og det er en fyr der borte som synes at det er litt rann søt, herregud, det er jo helt fantastisk, liksom. Litt sånn, så er det, og veldig sånn selvutslettende personlighet, da. Jeg ble også preget av det. Altså, jeg gikk rundt og var litt sånn, dritt, jeg følte meg dritt med, og så måtte jeg farge håret, og så jeg mistet liksom hvem jeg var, så går jeg jo og surrer rundt i det, altså. Men det der synes jeg jo er et interessant tema, sånn som når jeg sier at jeg følte meg stygg i Orheim, og det er jo veldig bra på ett vis, men så har jo vi blitt så lært opp, og senest nå med markedsverdien vår og alt det der. Ja, ikke sant? Ja. Det kan vi jo også ta en hel podcast om, spør meg, for der har jeg mye å si, men
Men jeg synes det interessant at vi fortsatt føler så sterkt på det at vi har mindre verdi hvis vi ser dårlig ut. Og jeg diskuterte det her nå fordi jeg spilte I en serie I høst som heter Furia. Mm. Og jeg jo, liksom, vil jo være kroppsaktivist, og jeg synes jo at noe av det beste med å ikke være ung og strålende mer at folk faktisk snakker til hjernen min. Det jo helt fantastisk. Og likevel... så klarer det at jeg ikke ser amazing ut på serie og setter meg ut. Mm. Fordi da spilte jeg en politisjef som går I fine klær og alt sånt. Og jeg elsker å gjøre den rollen, hun smiler aldri og tekker ingen, og jeg synes det var topp. Men så skal jeg inn og ettersynke, og så ser jeg at det kostyme jeg har så lite flaterende at det ikke bare viser valkene, men det lager flere med måten jeg sitter på. Sånn at jeg har liksom sånn, og det liksom på. Og jeg bare, klarer ikke å kjenne at... For det første så skammer jeg meg over å se sånn ut, mm. og så skammer jeg meg over at jeg skammer meg over det. Mm. Fordi at jeg jo smart og feminist og alt sånt, det skal jo jeg bare synes dritkult. Ja. Men det gjør jeg ikke. Nei. Så jeg skammer meg over det. Og så leser jeg et intervju med Kate Winslet som sier at hun nekta å la seg retusjere I den siste serien. Hva heter den? Mare of Easttown. Mare of Easttown. Mm. Og jeg bare, yes, go girl! Og sier sånn, hvis noen hadde sagt at de kanskje kunne retusjere meg, kanskje hadde ønsket det, eller klippet vekk akkurat det, at jeg, så skammer jeg meg over at jeg ikke var like tøff som hun. Ja. Og så on and on. Og det synes jeg jo Og da når det da kommer en sånn markedsverdi, så kjenner jeg sånn, akkurat, nå kommer alle til å sitte og tenke åja, hun var jo en gang, og så nå ser hun sånn ut så det jo også en grunn til at man ikke skal kan jeg ta en sånn? Ja. Nei, fordi jeg kjenner veldig på det samme ja. Og jeg kjenner veldig på den skammen over at hvorfor driter jeg ikke I det da? Ja. Og så var det jo hun en svensk reporter som gikk ut og snakket om at hun syntes det var vanskelig å eldes foran kamera, og hun fikk jo da stort sett bare tyn for det. Fra kvinner, Fra kvinner, for dette, sånn, altså hun var jo feminist, og jeg bare, men hør på hva hun sier da. Ja, helt enig. Hvorfor får hun lov å si dette, og mene dette, og oppleve dette? For det var nesten sånn, det skulle man ikke... Ja. Og der opplever jeg jo at vi har et ansvar, og det jo da jeg mest av alt skammer meg over at jeg skammer meg over å ha valka på TV. Mm. Fordi jeg ser jo på det som en misjon å lage elding vakkert. Mm. At for det første å bruke flere, nå det ikke så lett, fordi sånn som nå I TV-serien jeg lager nå, så hadde vi kastet mange damer som var langt over 40, men som likevel ikke kan, fordi de busy. Så selv om min intensjon med å ha flere eldre, så det ikke så lett. Men eldre kvinner jo borte fra TV, både fra programledere fra, og det å lage rynka vakkert jeg gjorde det I en svensk serie som Tynn is hvor Lena Endre spiller en av hovedrollene og hvor vi hele tiden var bevisst på å lysette sånn at rynkene var pen, ikke å ta vekk rynkene Nei. Men ta skjønnheten I det ja. Og det var jo ja Lena ser jo helt fantastisk ut, men det var jo rart for hun å ikke ha det skjønnhetslyset på. Det jo en prosess. Mm. Men det I hvert fall en av mine kampsaker å vise alle typer kropper og utseende også. Ja. Men det må jo være noe som de komfortabel med, dem som blir filmet. Ja, for man trenger jo en slags... selvtillit oppi det hele. Ja, fordi at når man mister selvtilliten, så mister man også utstrålingen. Mm. Sånn, det jo, jeg tenker jo at når hun kommer ut med den... Jeg har nettopp lest en bok som heter Til mannen, som skrev av Bianca Kronlof, brev til mannen, Bianca Kronlof, som også spilte I den, som spilte hovedrollen, den Tynn is. Og der snakker hun om... Men hvor mennen I å si fra? Og det tenkte jeg veldig mye på når Kjøs og Tue, når de kom med det markedsverdi, så var det et sånn debatten hvor det var kvinner på den siden, og menn også kvinner på den siden. Mm. Og da spør jeg meg selv, hvor menneren som sier sånn, hei, ikke det her en nedgradering av meg som mann også, at jeg liksom skal skifte ut den fine dama mi, fordi jeg yngre, og ikke synes at min dame har yrkes... For de fleste menn tenker jo ikke sånn. Sånt, og hvor menneren som ikke sier fra om at nei, det ikke sant, dere tar, hvorfor det ingen menn på siden som snakker for dette? Ja. Og så det samme tenker jeg I forhold til når hun kom ut og sa, jeg føler meg at jeg eldes foran kamera, det føles fælt. Mm. Hvorfor sier ikke menn, det må vi gjøre noe med? Mm. Hva skal vi gjøre for at det ikke skal være sånn? For det jo ikke sant. Nei.
vi vil se det. Ja. Og kvinner som nå hogger ned på og burde også skjerpe seg og ja, si, å, gjør du det? Ja. Hvordan skal vi gjøre det da? Ja. Det jo, hun prøver jo å si fra om elefanten i rommet. Ja. Ja, for det jo noe med at jeg opplever i hvert fall at min markedsverdi, det har jo vært, altså, og som skuespiller, har jo vært roller som har vært liksom søte jenter. Ja. Altså, det jo det jeg har fått feedback på. Ja. Ikke nødvendigvis... Og så utrolig dyktig skuespiller du med en vanvittig, spesiell personlighet. Det har liksom vært den søte, eller den som de forelsket i. Eller, det har vært fremelsket. Det jo det som ja. Har vært liksom min greie da. Det har vært kapitalen, fordi at det det man de har ønsket. Og. Nå har jo vi heldigvis, nå har jo verden heldigvis endret seg, men det har jo endret seg mye fra, det jo snart... 30 år siden vi gikk på teaterskolen. Ja. Ja, skal vi snakke litt om teaterskolen? Ja. Vet du hva, jeg har tenkt så mye, for jeg har jo snakket med deg før om dette. På det du sa om altså, den kapitalen man har som skuespiller, den siste rollen man har. Mm. Og jeg har også tenkt på det med, som du snakket om med når vi gikk på teaterskolen, med ganske mye... ganske mye sterke gutter da eller de fikk plass hvertfall vi var ganske mye sterke jenter også faktisk, sikkert like sterke men jeg husker jo at jeg på en eller annen måte på teaterskolen når jeg spilte den kvinnelige rollen mot den mannlige hovedrollen altså, jeg lærte jo meg til at min plass er jo den som skal spille hans historie for det jo han som det er hans historie som skal fortelles her. Mye av det, altså. Eller du kan jo kanskje si noe om det selv, for du sa veldig mye fint om det sist. Nei, det som var interessant var at broren min tok hovedfag i sosiologi, med Bourdieu som liksom grunnprinsipp, da, som snakker om kapital. Da. Og da mener man jo ikke penger, men kapital i forhold til hvordan andre folk ser at du har kapital da. Og da tok han det inn for teater, institusjonsteater, og det ble ordentlig sånn mindblowing for meg i forhold til at det finnes nesten ikke noen sted i verden hvor det med kapital sterkere enn på institusjonsteater, fordi det, der det den som har eller som skuespiller, den som har den største rollen har høyest kapital. Mm. Og da det vi som har det mindre, vi har mindre kapital, så vi forholder oss til den, ja, men han på et annet nivå enn oss. Mm. Det handler jo egentlig ikke om han som person, men det handler om at verdenslitteraturen har skrevet så mange roller for menn, som hele roller, og som gir dem mulighet til å spille en hel person. Og det forsterkes jo, for den får jo selvtillit og mer kapital, fordi at flere sier at det bra. Og vi som spilte disse støtterollene som jente, vi fikk jo mindre og mindre. Fordi at det er også veldig vanskelig å gjøre sånne støtteroller bra. Ja. Og vi utvikler oss jo heller ikke gjennom det, og vi får heller ikke selvtillit. Og i rommet så er det også sånn at hvis at man har et spørsmål, så ble vi lært opp allerede på teaterskolen at ja, men nå må dere vente, fordi mannen tenker. Ja. Mannen må få plass. Ja. Og at det ble integrert i oss også da. Sånn at vi ble også oppfattet som problematisk hvis vi kom på teatret og sa sånn, men her skjønner ikke jeg, eller jeg skjønner ikke hva jeg skal her. Da var det liksom, altså nå skal jo denne mannen ha en stor, svær rolle med mye tekst, så nå må du vente. Og det føler jeg er noe av det som er sintest for at det skjedde, og at jeg ikke så det før, og at ikke de voksne så det. At ok, med de bittesmå rollene som ikke har noe, det er jo der man trenger, og at man ikke så at man kunne bytte. Hvorfor spilte ikke jenten Hamlet da, eller? Nei. Og det har jeg også vært på teaterskolen og snakket om senere med rektorer eller dekaner, sånn at det eneste man kan gjøre for å gjøre det bedre er å gjøre noe med det nå. Ja, ja. Med de unge, ja. Faktisk. Ja, og gi igjen, fordi det som er at vi, det har jeg jo snakket om i mange forum, at kvotering funker, fordi vi har gjort det på teaterskolen i alle år. Nå har de sluttet med det, men så lenge jeg satt i juryen, så var det veldig bestemt at det skulle være 5 av hver, hvis det var 10. Så jeg så jo da at man kvoterer en gutta. Fordi guttene har mye mindre erfaring med å ha spilt teater, dansa, stå på en scen. For jenter har hatt mer kultur på å gjøre show, gå på dansing, alt det der. Mm. Og så må vi ha en gutta, sånn at mange gode gutter, men kanskje har man liksom sagt, ja, men vi må ha en gutt til, så har det blitt det gode jenter som man måtte vike for en litt mindre god gutt. Mm.
snakker om gode folk, vi snakker ikke om en kjempedårlig, vi snakker om at ja, nå jenta og gutten her like bra, men vi må ha gutter som vi tar. Akkurat sånn som man kvoterer omvendt med jenter, at det jo gode jenter, det bare at man får en fordel. Ja. Og det jeg har sett på skolen jo at da får jo dem de store rollene, denne selvtilliten, denne utviklingen, og tar det innover seg, og blir kjempegod, og spiller hovedroller på de store scenene nå. Og jeg sitter og tenker, ja, jeg vet jo at han kom foran hun jenta. Ja. Mens jenten får de små, så selvtilliten blir mindre og mindre, og så kommer ikke dem. Sånn, den gode jenta blir kanskje dårligere. Så kvotering funker, men du må gi guttene, må du gi alle de, du må gi mer dansetrening eller sånne ting ofte. Jenten må du gi mer selvtillitstrening, mer rom til å ta plass, lære dem å ta plass, lære dem å stille spørsmål. Jeg tror det har endret seg. Nå er det mange år siden jeg sluttet å undervise. Jeg tror jo at likestillingen også har kommet videre der. Men, men det er det som jeg har tenkt veldig mye på. Da. Ja, ja det, jeg merker at jeg veldig bevisst på... Jeg tenker mye på det når jeg underviser. Behandler jeg de forskjellig? Altså, er jeg, altså, ja. Eller gjør jeg ikke det? Jeg tror vi gjør det uten å vite plass. Det. Ja, det er det. Jeg er redd for at det finnes ubevisste mekanismer i meg som støtter opp under ting som jeg har lært. Og som jeg, så jeg prøver virkelig bare, nei, jeg tror ikke jeg, skal jeg ta tiden på hvor mye tid de får per pers, eller hvordan, bare for å være sikker på at jeg ikke... Jeg merker at jeg har hatt et par ganger hvor jeg har tenkt om jenter som er bråket og tar stor plass, at jeg tenker, ja, men har ikke hun lært? Og så bare, å nei, det er jo dødsbra. Ja. Ja. At det en sånn som ligger underbevisst hos meg som jeg virkelig ikke vil ha som ligger kulturelt oppdragelse i at fordi vi lærte jo hvis du ikke tar plass, nei jeg sliter med det fortsatt jeg sliter bare med å skravle hver uke på å sende ting ut i verden det sånn, hvorfor skal min stemme skal jeg sitte der og mene at jeg er så glad for at du gjør det er litt sånn oi, nå har jeg turt å melde ting og sender det ut og det tenker jeg at vi må tenke som et ansvar Ja. Jo, men det er jo også at det må vi lære jente at noen ikke liker det så det er heller ikke så farlig jeg har brukt masse år på å lære det selv men det at noen ikke liker det da kan de jo bare la være å høre på det Det er det jeg bare sender noe ut, vær så god hvis dere vil ha men hvis ikke så kan dere skru av hør på noe annet Så det er ikke ditt ansvar Nei. Å bli likt av alle Nei Jeg husker deg så godt fra teaterhøyskolen, for du er jo året under meg. Jeg husker deg som sånn, jeg tenkte jo først når jeg så deg hvor utrolig hun var da, veldig, veldig pen. Og så var du litt sånn fra Nord-Norge, og du var vel 20 år, var du ikke det, når du kom inn? Du kom inn på første forsøk. Du er en litt annen, eller den utviklingen du har hatt, liksom. Hva tenker du om det? Hvem var du? Noen ganger så ofte så tenkte jeg, hvem var jeg egentlig når jeg var ung? Hvem var du da? Ja, jeg tenker jo også, hvem var jeg egentlig? For det første så hadde jeg verdens minste selvtillit. Selv om jeg får høre at det ikke virket sånn. Men jeg trodde jeg var tatt inn på dialektkvote, for det var så få i klassen min som snakket dialekt. Ja. Og så var jeg jo livredd, fordi at jeg hadde det veldig bra i Tromsø. Jeg er jo fra en bygd utenfor Tromsø, men flyttet når jeg var 15 på hybel til Tromsø for å ta videregående. Sånn, det, var jo det er det der, man gjør, det er tidlig. Hadde jeg begynt et år for tidlig, så jeg var jo ekstra ung. Og så da hadde jeg bodd i Tromsø i fem, eller jeg var et halvår i Danmark, men ellers bodde i Tromsø i 5 år, og hadde kjæreste og venner og alt sånt, og hadde et sånn liv hvor jeg følte at jeg... betydde noe, og så kommer du til Oslo så betyr du ingenting Nei. Og vitsene mine betydde ingenting det var jo ironiens høyborg akkurat da akkurat den tiden der, det var iskaldt det var iskaldt fy søren, jeg husker at jeg jobbet med å ikke bli dritig ut hele tiden, også inne i skuespillerteamene hvor man kunne bli dritig, for det var ironi på alt og hele liksom Lumpelandslaget og Harreleia, de hang jo rundt skolen og det var jo Thomas Gjertsen alt det der var jo det som regjerte og jeg hadde
ikke den, den ironien fantes ikke I Tromsø. Så jeg følte at jeg hadde sånn mageplask hele tiden, og at jeg ikke syntes, og jeg gikk jo feil. Jeg tok jo T-banen feil vei, og jeg visste ikke hvor noe var. Og alle andre visste hva som var kult, og sånn, og jeg visste ingenting. Nei. Jeg var sikkert I den gjengen. Jeg var nok I den gjengen, Oslo-gjengen. Ja, men dere var jo fra Oslo. Jeg ser jo på døtrene mine nå hvor annerledes det å være fra Oslo. Og jeg var så alldeles ikke, jeg hadde knapt vært I Oslo før. Sånn at jeg gråt jo hver gang flyet landet på Fornebu. Det var jo Fornebu fortsatt så lenge siden det. For jeg synes det var så fælt. Du ville heller være hjemme liksom? Ja. Og så nå har jeg jo bodd der siden. Så det jeg tvang deg til å spise kattemat, husker du det? På dåpen. Ja, jeg gjorde det. Dåpen synes jeg var helt forferdelig. Jeg tvang deg til å spise kattemat. Det synes jeg nesten... Jeg har lyst til å si unnskyld for det. Du tilgitt, Line. Vi hadde en dåp på teaterhøyskolen, ja. Og da var jeg I helvete da. Ja. Og der skal man ha det jævlig, ass. Husker jeg fikk sånn fiskehode I trusa, og det var ikke mat på, ass. Det var jeg helt insane. Jeg husker ikke at du gjorde det. Jeg husker hvem som puttet meg I en søppelboks og snurret meg rundt og slo på den. Og ja, det mennesket har jeg enda litt sånn. Nettopp. Det var ikke meg, men jeg tvang deg til å spise kattemat. Altså, det ikke uten grunn at jeg har syntes at man skulle gjøre noe med den dåpen. Ja, jeg vet ikke om det sånn fortsatt, ja. Nei, jeg vet ikke, men jeg har vært litt sånn aktiv og prøvd. For den har vokst også, at det liksom en uke før til og med. Oi, sånn. Og det bare... Det. Ja, for man skal ha det så grusomt. Ja, så gruer man seg så fælt, og så det... Ja, nei, det... Men det har jeg glemt sånn at det er fint, det, det har jeg ikke. Ja, nei, det fint. Jeg kjente smaken at du, I det du sa ja, det, da husker jeg at jeg har smaket det. At ikke du liksom alltid har hatet meg, fordi det var hun som matet meg med katten. Nei, men nå husker jeg hvordan, I det du sa det, så tenkte jeg, har jeg spist? Ja, så kjente jeg smaken og skjønte at jeg har spist kattematen. Mm. Men det som var så grusomt, synes jeg, med å være I helvete der, var at man ble så slem. Ja, folk altså, skiftet personlighet der nede, det var veldig skummelt. For jeg merket at man ble liksom sånn, fordi man hadde opplevd det samme året før selv, ikke sant? Ja. Og så skulle man hevne seg på et eller annet vis, og så ble man plutselig liksom, hvem jeg nå? Ja. Altså, dette mennesket, jeg kan ikke stå for det her. Ja, men det synes jeg var det skummeleste med hele dåpen, at folk skiftet personlighet, og at man fikk den hevntanken. Det synes jeg ble en sånn mobbing satt I system. Mm. Hvordan man, når man selv har blitt tråkket på, så ville man knuse andre. Mm. Og det synes jeg ikke at, teaterskolen skal oppfordre til. Nei, la oss, jeg vet ikke, jeg håper de ikke holder på med det. Jeg vil ikke vite, jeg kjenner. Nei. Når jeg jobbet der mye, så var jeg litt engasjert I det, men nå tenker jeg, ok. Ja, for det jeg husker, på teater, altså, jeg skjønner ikke, jeg vet at Mats kalte deg for Sinte Cecilie og alt det der, for du begynte vel å... Begynte å si fra etter hvert, ja. Ja, det skulle fasa meg bare mangle. Skulle bare mangle. men jeg husker at du var et sånn veldig mild og veldig smilende. Veldig sånn, jeg opplevde at jeg kjente meg igjen I den der, og jeg vet ikke om dette stemmer, men det ønsket om å bli godt likt da. Stemmer det at du hadde det, eller Eller var det bare jeg som tolka alt bare feil? Jeg tror ikke jeg egentlig var så opptatt av å bli godt likt. Men jeg tror at min... jeg har jo på et eller annet vis en positiv inngang I livet. Jeg født med en glede, egentlig. Ja. Men jo, det kan godt hende at jeg prøvde å bli... Jeg vet ikke, det veldig interessant at du spør. Jeg driver og snakker med psykologen min om det samme om dagen. Jeg har jo alltid lyst at folk skal ha det bra I mitt selskap, og det kan jo kanskje tippe over til å bli sånn. Men jeg mer opptatt av at folk skal ha det bra enn at de skal like meg. Men det kan godt hende at jeg var opptatt av det når jeg var yngre, og ikke støte for å bli likt. Men jeg har jo ikke hatt så mye aggresjon I meg heller. Og så var jeg jo veldig ikke I vater så, så hvordan metoder jeg brukte for å finne en flokk det vet sant? Jeg ikke og det kan godt hende at jeg ville at noen skulle se meg med og like meg for jeg, det jo det som man nå ser at jeg hadde en flokk ble plassert uten flokken skjønte ingenting av spillereglene I den nye at det så primalt liksom, som det da Ja, men jeg fikk jo veldig gode veninner I klassen. Ja, det var en kul gjeng. Ja, jeg skikkelig glad I de jentene jeg gikk på teaterskolen med. Men det klart, vi var jo også satt, alle var jo usikre, alle var jo satt foran liksom
domstolen hele tiden, hver dag. Mm. Så det var jo, de var jo like urolig på mange vis, men de hadde i hvert fall andre venner i Oslo. Ja. Fra før, visste hvordan vei T-banen gikk, eller hvor som var det kule kaféen å gå, eller... Ja. Men hva er det i, fordi du har jo klart å komme deg, karre deg, altså helt til USA med regi, og, altså hva er den drivkraften i, altså, på tross av liksom dårlig selvtillit, og, det må jo være en sånn kvern i deg som den styrke, et eller annet som gjør at du har kommet deg dit du har, liksom. Ja, altså bestvenninna mi, Marianne, sier at hun skjønner ikke hvordan det går an å så dårlig selvtillit, og så god selvtillit på en gang, og det prøver jeg å forske også nå, fordi jeg har ikke når jeg har et prosjekt, jeg har ikke spesielt konkurranseinstinkt i forhold til andre, men når jeg i et prosjekt, da vet jeg at det bare jeg som kan løse det her, men da må jeg jobbe enda hardere. Sånn, ja. I det, akkurat da blir jeg helt sånn, det skal jeg klare. Jeg tenker alltid at det her skal jeg klare, men jeg må bare jobbe enda mer. Sånn at jeg har jo selvtilliten til å tenke at det klarer. Ja. Jeg går ikke inn i et prosjekt og tenker at jeg ikke klarer det. Nei. Så det er jo en slags selvtillit. Men selv når du sitter på fly og skal til USA, og hvordan? Altså... Nei, da... jeg synes nesten var skummelere de gangene jeg skulle møte før det. Da ringte jeg jo hjem til Anders og bare, jeg vet ikke, klarer ikke jeg, mannen min da. Nei, jeg tør ikke. Og han bare, ja, men... du må jo det, nei, jeg klarer ikke, jeg tør ikke, og jeg vet ikke hvordan jeg skal komme meg dit en gang, og var helt sånn, og så sier han sånn, nei, men da får du bare reise hjem igjen da. Jeg bare, nei, men det kan jeg jo ikke, fordi jeg kan jo ikke, jeg skal jo, og så kom det helt stille fra han, og det har han aldri sagt før eller siden. Ja, men da tror jeg bare du må skjerpe deg, Cecilie. Han bare, ja. Det er faktisk det jeg må. Ja. Bare det er gøy. Ja. Og det tror jeg han sa, for han visste at jeg tålte det. Og høre det akkurat der. Han visste jeg kunne gjøre det. Men, altså, jeg har i hvert fall fått testet ut hvilke nivåer av nervøsitet og angst man orker å ha. Mm. Og jeg synes jo at det kanskje var i overkant mye... Jeg tåler ganske mye stress og prestasjon, men jeg kjenner sånn, ok, jeg vet ikke om det her skal bli sånn vanlig, at man føler så mye stress. Nei. Men hvordan jeg har kommet med... Jeg tror det er det at jeg har en sånn veldig ergjerrighet i forhold til hvis jeg gjør en jobb, så skal den være god. Mm. Og det har vært om jeg skulle ha et kurs på skuespillersenteret, eller om jeg skulle holde en bitteliten tale på... Derfor jeg synes det er veldig slitsomt hvis folk ber meg om å lese dikt i et bryllup, for eksempel. Fordi da kan ikke jeg bare dra det opp. Da må jeg liksom jobbe i... Jeg drar det ikke ut av ærmet sånn. Nå, etter hvert nå, når jeg begynner å nærme meg 50, så begynner jeg å kunne dra litt mer ut av ærmet. Men jeg tror det er det som har ført til at jeg, som regissør så må folk vite en sånn kombinasjon at du kan stole på at jobben blir gjort og at jeg ikke setter meg foran jobben, og det gjør jeg jo alt for lite av og til, men og at man kommuniserer godt og at man har faglig substans da, sånt, jeg tror jo det med som jeg følte at var en ulempe når jeg var yngre, at jeg var snill og redelig, at det har blitt en fordel, fordi at nå når jeg skal ha ansvar, så er folk opptatt av at det er bra. Ja. Som jeg følte ofte var som slo urettferdig når jeg var ung skuespiller og konkurrerte med andre og sånn, så tenkte jeg, åh, jeg skulle vært mer sånn som hadde albua og gikk litt over lik, men ja. Ja. Og så tenkte jeg, åh, det er feil sted, men så har det betalt seg tilbake da. Ja. Men jeg er jo liksom også litt sånn nørdet på fag. Ikke, jeg kunne vært mye mer nørdet på enkelte ting, men jeg får jo en sånn flow når jeg jobber. Jeg elsker det. Mm. Og jeg litt sånn, må huske å ta pauser da, fordi at jeg synes det er så gøy. Mm. Og det tror jeg jo er en fordel. Ja. Mer enn som skuespiller. Ja. Mer som regissør. Ja. Ja. Ja, når du står på set, og det er, altså... Ja. Jeg har også begynt å registrere hvor den hverdagen til de som har regi, det er hele dagen, alle pauser er det møter, etter at vi er ferdige med å filme, så er det forberedet dagen etterpå, det er liksom hele veien, altså du må bare være på hele tiden, spesielt i opptakssituasjonen, og sikkert også ellers, og jeg vet at sørene. Ja,
Oppdragsperioden er jo mest intens, men det er rimelig intens før og etter også, ja. Ja. Da. Vi måtte titte. Altså, vi har bare sånn at folk vet det. Vi må passe litt på tiden. Ja. Jeg er ikke så god på det, så da får jeg litt hjelp. Hva skal vi avslutte med da? Altså, jeg skulle fryktelig gjerne jobbet med deg. Jeg møtte en som hadde jobbet med deg nå, og jeg merket på alle de som var på setet på Tre nøtter til Askepott, hvor, altså, alt jeg har... Altså, jeg vet ikke hvordan jeg har fått det med meg, men jeg har bare fått med meg at der har det vært så jævlig god stemning. Bare et eller annet, du bare snapper det opp på Facebook eller Instagram, og så bare merker du at her det en gjeng, og også på premierefest, du bare merker at her har det vært bra. Folk har hatt det bra, da. Ja, men altså, jeg har nok av ansvaret fordi at jeg opptatt av folk skal ha det bra, men jeg har bare en flik av det. Fordi at jeg må si at Genghis og Astrid, som har vært der hele tiden, var helt utrolig på å inkludere alle og dra opp stemninger. Og så var alle de andre skuespillene også det, som kom inn og ut. Og, det var en helt fantastisk gjeng med skuespillere som ville det beste for hverandre. Ville, og igjen, det var under covid, sånn at vi var både desperat på å være sammen, men vi var jo isolert fra andre også. Og så var det beinhardt, for det beinhardt å filme på fjellet. Og det har vært jævlig kaldt. Helt forferdelig. Men da når Astrid og Genghis bare var sånn, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg spurte dem, går det bra, fryser dere? De bare, det går bra, vi har det så fint. Og dro med sånn, når de var sånn, så kunne jo ingen andre si sånn, nå fryser vi, fordi de aldri klagde. Nei. Så det vil jeg si at... Jeg jo veldig stolt av hva de presterer som skuespiller, men hvordan de var menneskelig, det er bare helt koko. Ja. Så da ble det jo god stemning. Og de er, altså Astrid S er så til å, altså jeg synes den var helt nydelig. Ja. Veldig nydelig. Jeg synes det er så hyggelig at jeg får masse meldinger fra skuespillerkollegaer som jeg ville tenkt var de mest kritiske til å hente inn en ikke utdannet skuespiller som Askepott. Som jeg får senest i går kveld, fikk jeg fra Dykk, som vi snakket om i sted, at hun er jo et funn. Hun er et funn. Så da blir jeg så stolt som en mamma. Ja, det er klart. Ja, den kjenner jeg på når jeg underviser, og det er liksom barna mine. Hun er helt strålende. Ja, hun er det. Men det at vi hadde det så hyggelig, det var liksom... Jeg prøver jo ofte å legge opp til at det skal være god stemning og prøve å tilrettelegge for det, men her var jobben veldig lett med det. Det er ikke min ære, det er dem. Ja, men også det som jeg vet du har sagt, det med frykt. Altså hvis skuespillere lever under sånn fryktregime, så presterer vi jo ikke. Jo, altså det finnes jo noen som har så mye konkurranse. Jeg vet om et par stykker som liker stress og konkurranse og sånn, men det er liksom en av ti, føler jeg. Ja. Vi andre har jo frykt nok i oss, som er skuespillere. Vi er jo redde for alt. Så jeg føler at det å lage trygghet er det viktigste jeg kan gjøre for skuespillere, på sett og på teater, utifra mine egne erfaringer. At første gang jeg traff en regissør som ga meg trygghet, som var først Paul Slettøen og så Atle Knudsen, de to på hvert sitt vis. På naboer og Orps, ja, nettopp. Og hvordan jeg følte at jeg kunne gjøre hva som helst, og at de tok imot meg, og de tok ansvaret. Da følte jeg at jeg liksom hadde det første rykket opp til å bli bedre skuespiller, og ha det gøyere, og kunne gi ting og tilby. Og sånn at jeg opplevde så på kroppen, hvordan den tryggheten bare, hvis det er sånn å være trygg, da er jeg jo hele meg, og ikke bare en som prøver å prestere på en liten flik. Så det har jeg jo lært av to gode regissører da. Jeg vil ikke si at de andre aldri ga meg trygghet. Det er ikke sånn at ikke de, men det var der jeg hadde store nok roller, også over tid, og de var sånne regissører som ga meg tillit. Ja. Du skal jo rekke et fly. Ja, det skal jeg. Da må vi vel avslutte. Ja. Lykke til med neste prosjekt. Ja, det var deilig å nørde her med deg. Så bra. Jeg skulle ønske jeg ikke skulle rekke til flyet. Nei, det var veldig hyggelig. Tusen takk for at du tok deg tid til å komme. Takk skal du ha.